Velkommen til modul 6, digitalt vurderingsarbeid. I denne modulen skal vi se på tekniske og pedagogiske løsninger for digital vurdering. Vi kommer til å konsentrere oss mye om dette med å bruke video i vurderingsarbeidet. Dere skal først lese en artikkel fra dosent Petter Mathisen fra Universitetet i Agder, der han diskuterer hva vi kan bruke video til i vurderingsarbeidet. Og jeg har også intervjuet Petter Mathisen, som dere får i en video, der vi diskuterer forskjellige typer bruk av video i vurderingsarbeidet. Dere skal også få 5 praktiske oppgaver i denne modulen som dere skal løse og få erfaringer med ulike former for vurderingsarbeid. Først ut så skal dere rett og slett lage en liten refleksjonsvideo der dere reflekterer over videofeedback etter å ha vært gjennom pensum. I oppgave 2 der skal dere prøve praktisk å gi vurdering og kommentarer i Microsoft Word. I oppgave 3 der ser vi på akkurat den samme løsningen, men vi gjør det i forhold til Google dokumenter. Vi skal også prøve ut 2 tekniske løsninger for å gi videofeedback til elevene. Det ene er hvis du har fått en digital innlevering, så skal du prøve å gi en screencast tilbakemelding på en oppgave. Det vil si at du har oppgaven foran deg på skjermen. Du kan tegne og forklare hvis du ønsker det, men samtidig så kommer din kommentatorstemme og gir tilbakemelding til eleven. Det er oppgave 4 screencast-vurdering. Så har vi akkurat den samme oppgaven i oppgave 5, men det i forhold til et scenario der oppgaven er levert inn på papir. Her må man da bruke et webkamera som man peker ned mot papiret, og så bruker man en penn og kommenterer og snakker samtidig som man retter den med den gode gamle rødpennmetoden. Målet med modulen er å vise deg ulike digitale vurderingsmuligheter som du har liggende foran deg. Tanken er at dette skal kunne gjøre at vurderingsarbeidet ditt går raskere, samtidig som du har muligheten til å øke kvaliteten på den tilbakemeldingen du gir til elevene.